Velkommen til Pengetabu av DNB, podcasten der vi snakker om det du lurer på, men ikke tør å spørre om. Jeg er Silje Sandmæl, forbrukerøkonom, og dagens episode skal handle om hvorfor vi sier ja til barna våre når de vil ha noe, når vi egentlig vil si nei. Og i studio i dag så har jeg med meg Vegard Ylvis Åker, som er veldig, veldig morsom, synes jeg selv. Tusen takk. Du er ganske morsom, du. Og så er du trebarnspappa. Jepp. Ja, jeg er jo trebarnsmamma, så jeg tror at vi har en dose med erfaring i denne podden i dag. Og så har vi Silje Elisabeth Skuland, som er forbrukerforsker, men også ikke trebarnsmamma, men tobarnsmamma. Det stemmer. Velkommen til dere, og i dag skal vi da høre om Vigdis, sin datter som ikke ønsker å konfirmere seg fordi hun får ikke bunad. Og vi skal høre om Helene som vurderer å be rektor om å sette en stopper for dyre klasseturer. Vegard, som trebarnspappa, så har du vel sagt ja noen ganger når du egentlig vil si nei, eller sagt ja og så har du angret etterpå? Ja, jeg har vel kanskje angret etterpå. Jeg er ganske streng. Jeg ser ikke det for meg. Nei, men jeg er litt sånn sadistisk i den forstand at jeg får nesten litt nytelse av å se at folk ikke får på en måte innvilget ønskene sine. Ikke fordi at jeg synes det, altså hvis de spør om noe som er helt greit, så har ikke noe, så får ikke noe god feeling av det. Men når jeg vet at det de spør om er feil, så synes jeg nesten det er deilig at de begynner å grine og liksom, du tenker bare sånn, du skjønner ikke dette nå, men du kommer til å skjønne det. Når du en gang blir pappa selv. Så kan du plage dine barn. Så du har aldri sagt ja og angret? Jeg har jo det. Jeg synes det er vanskelig å huske på alle ting. Men jeg har jo blant annet så fikk min datter, hun fikk kjøpe seg det begynner å bli litt vanskelig når de på en måte får penger selv som de i prinsippet er liksom sin egen herre over, da, selv om vi selvfølgelig bestemmer, sant? Når de får bursdagspenger, så samler de seg opp på konto, og så sier de, jeg har lyst på sånne hoverboard. Ja, men du kommer ikke til å bruke det. Ja, men jeg har lyst på det, jeg har så lyst på det, og jeg har penger til det. Og så til slutt så sier jeg, ja, ok, greit, da får du kjøpe deg det da. Og så tar det jo bare en halv måned, og så er det ikke noe interessant, det hoverboardet lenger. Bruker det ikke, og jeg visste at det kom til å skje. Så det er jo litt sånn at man på en måte angrer litt på det, på en annen måte så er det jo den eneste måten de kan lære. For nå kan jeg si sånn, du vet det hoverboardet som du master sånn om. Du vet hvor lite du har brukt det. Du finner ikke laderen engang. Altså det, så jeg vet ikke, av og til er det litt sunt å bare la ting skje også, selv om du vet at det ikke er det riktige. Ja, man er nødt til å lære av sine feil, og her tok hun jo sine egne penger. Ja. Så da lærer man jo ekstra mye av det, selvfølgelig. Helt klart. Da gir vi løs på det første lyttebrevet. Hei Silje. Datteren min skal konfirmeres, og slik jeg har forstått det, så er hun den eneste i venninnegjengen som ikke har bunad. Jeg skulle gjerne ha kjøpt en bunad til henne, men jeg har rett og slett ikke penger til det. Dette er veldig sårt for datteren min, og nå sier hun at hun ikke ønsker å konfirmere seg. Hva kan jeg gjøre? Hilsen Vigdis. Hva tenker du, Silja? Jeg tenker jo først og fremst at det er veldig trist da, at man havner i den situasjonen. Og jeg tror det er så utrolig mange foreldre som er der. Altså enten så er det bunad, eller så er det ferieturer, eller så er det sykkel, eller ski, eller hva som helst. At man på en måte føler at man ikke har råd. Og at man ikke kan ta seg råd til, det er jo også et annet spørsmål da, ikke sant? Altså, men hvis det siste pengene du har igjen på konto skal gå til en bunad, så er det veldig dumt da. Ja. Så jeg har veldig vondt av henne, altså jeg synes det er en vond følelse å være i som mamma til et barn som skal konfirmere seg. Ja, for selv om du ofte sier noe da, Vegard, at du sier nei, så det der argumentet barna kommer med, alle andre har det. Ja, det er det verste. Det gjelder jo ikke bare økonomi, det gjelder jo alt mulig. Det er for eksempel, vi har også vært ganske hard linje på sånn spill, altså aldersgrenser og sånne ting, sant? Der vi sier, ok, aldersgrenser er jo lett å forholde seg til. Det står 15, det står 1,5 på cover. Det er 8 år til. Lykke til. Men så er det liksom noen andre som får lov å spille det i klassen, og så tar du gjerne opp på foreldremøte, og så er det litt sånn, jeg synes det er greit at de får lov å spille litt, så det er ikke noe farlig. Så
det vanskelig å ta de diskusjonene, både med ungene og med foreldrene. Så Ja, fordi er det ikke bunad, så er det jo da gjerne det kan være sosiale medier. For eksempel at alle i klassen har Snap, og det har ikke jeg. Så jeg går glipp av masse, jeg, mamma. Jeg føler meg utenfor. Eller at man ikke har da den parajumperen, jakken som da alle andre har. Og noen blir jo faktisk mobbet også. der var det der min bror hadde en fin opplevelse der oppe på Vinneren, som gjerne er et litt sånn strøk der noen har helt normal økonomi, og så er det noen som har en helt abnorm økonomi. Der var det sånn de tok opp det der, jeg tror det var Parajumper, eller hva heter det, Canada Goose, et eller annet sånt. Ja. Ja, så alle begynte å få det, og så var det noen som ikke hadde råd til det, og så var det jo helt sykt dyre, og så kom det opp på foreldremøtet at kanskje vi burde liksom sette ned foten at det ikke skal være sånne jakker, fordi at det er mange som ikke har råd til det. Og da var det bare en av de litt mer velutstyrte foreldrene. Ikke velutstyrte, men dere skjønner hva jeg mener. Don't get those pictures. Men i alle fall så sier han liksom, dette er ikke noe problem, jeg kjøper jakker til hele gjengen. Oh my god. Det synes jeg det er ganske drøyt, altså. Men da lærer jo ingen noe som helst. Nei, da lærer ingen noe. Og han har jo i hvert fall ikke lært noen ting. Nei. Han faren. Nei. Så det er ganske interessant. Jeg tror ikke det skjer så veldig mange steder da. Nei, for kjøpepress, altså det er vel, varierer vel hvor man befinner seg i landet. Gjør det ikke det, Silje? Så absolutt. Altså hvis vi tar Oslo som eksempel, så har det kommet en helt sånn glimrende studie fra en fyr som heter Pettersen og Mira Sletten. Og den handler om nabolagseffekter og lavinntekt. Og den viser at hvis du har egentlig ganske dårlig råd, altså sånn helt på bunn, og du bor et sted hvor de aller fleste har relativt dårlig råd, så har du på en måte ingen av de ekskluderende trekkene ved deg. Du opplever at du har omtrent det samme som alle andre, og du har like mye venner, for vi vet jo at lavinntekt fører for eksempel til at ungdom blir isolert, mister venner. Mens derimot, hvis du har lite i et miljø hvor veldig mange har mye, det er da du sliter. Ja. Sånn at, og så kan man jo også da tenke at i områder hvor mange har mye, så presser man liksom hva som skal til for å leve et godt barndomsliv eller et godt ungdomsliv på et ganske sånn, det blir en høy prislapp da. Så jeg tenker at det eksempelet det var jo veldig storsinnet av han for all del, men jeg tror ikke verden blir et bedre sted ved at alle i klassen får den samme jakka. Nei. Nei, men hva gjør man da for å stå imot dette kjøpepresset? Vegard? Nei, altså som sagt så er jo jeg sadist, så jeg sier bare nei, og så nyter jeg det litt igjen. Men nei, jeg vet ikke, man må jo gjøre det på en litt sånn nemsom måte. Sant? Det kommer jo helt an på om det er en sånn gruppe. En ting er kjøpepress individuelt, sånn, jeg har lyst på den, og så sier du bare, nei, men du får ikke den. Sant? Det er jo på en måte en sånn individuell sak. Mens hvis det er sånn gruppepress, det er da det begynner å bli komplisert. For da må du på en måte ta det sosiale inn i ligningen der, da. Og det er ikke bare lett. Jeg mener jo at man må rett og slett bare være flink og ta det opp liksom lenger opp i systemet, altså det som er foreldregrupper eller foreldremøter hvis det er på skolen eller. Ja, for det er vel nok ikke alle foreldre som tenker over at de starter et kjøpepress. Fordi den første da, som kanskje kjøpte den parajumperen, tenker jo ikke over at dette her kan skape ringvirkninger. Plutselig så skal alle ha den jakken. Eller hvis man starter med en sånn bowlingbursdag, eller bursdagen på Loppeland, eller altså ta bursdagen vekk fra hjemmet. Så det er jo noe vi ikke tenker over, men det er jo foreldrene som starter over det, og det går jo utover barna. Absolutt. Jeg tror at også foreldrene er veldig mye offer for det samme kjøpepresset som det barn og ungdom er. Det er vanskelig å si nei, ikke sant? Og det er akkurat dette sosiale også. Det er jo litt sånn spennende med det med at mens vi voksne, vi har noe over oss hvor vi ønsker å skille oss ut, og bruker gjerne forbruk og kunst på veggen for å vise at vi er unike, mens barn og unge, de bruker forbruk mye for å tilhøre andre og vennene sine. Da. Og det er liksom litt vanskelig, en litt annen dynamikk, og det
og ikke føle at man har det som trengs for å være en del av gjengen. Den er vond når du er barn, men ikke nødvendigvis så veldig vond når du er voksen. Da kan man på en måte bare si at nei, jeg valgte å gå min egen vei, og det er jo også en veldig sånn stort ideal blant de. Ja. Men det er klart at litt sånn det følger jo med et litt ansvar å si nei. Altså, man har jo et stort ansvar bare man er i problemstillingen, da, sant? Altså, man skal komme seg ut av det på en måte. Og det følger jo også med et ansvar å kjøre en hard linje. Du må, sånn, hvis du skal si til din datter som føler seg utenfor at hun ikke får noe som alle de andre har, så må du jo på en eller annen måte få hun til å forstå at det er riktig det man har gjort da. Altså, Og hvordan gjør man det? Nei, altså, jeg vet ikke. Altså, man må bare, det er jo helt individuelt også, sant? Altså, hvordan de forstår det. Jeg tror at jeg liksom, i alle fall... Det er jo forskjell internt i familien også, sant? At det ene barnet ditt kan skjønne sånne ting og faktisk ha så mye... Det handler jo litt om selvfølelse og sånt også, ikke sant? Hvor mye klarer du å stå opp mot et sånt press selv? Så får du jo... Alle mennesker vil jo få en slags sånn... på et eller annet tidspunkt et ønske om å gjøre noe som de kanskje ikke føler helt sitt eget ønske, men de bare go with the flow og har ikke lyst til å skille seg ut og sånn. Men å få et ungt menneske på sånn mellom 10 og 15 år til å skjønne at liksom du må våge å stå på ditt og liksom... Det er ikke bare lett. Nei, men jeg tror det er jo ikke noen annen måte å gjøre enn å sitte og snakke med dem og liksom til slutt få det til å på en eller annen måte forstå at det er det riktige. Men det er jo en god lærdom, tenker jeg. Ja. Og kjøpepress er jo et bra sted å starte. At man skal være seg, og ikke prøve å være noen annen eller være som alle andre. Og jeg tror jo også for fremtiden så er det et eller annet med at barn er nødt til å lære verdien av penger. Og det lærer man ved at man enten må bruke pengene sine selv til noe man egentlig ikke trenger og kjøpe på det, eller at man ser rundt seg at det ikke er viktig. Det er ikke nødvendigvis akkurat den tingen til den prisen som er viktig. Så jeg tror jo at i forbindelse med denne konfirmasjonen, hvis man setter seg ned og forteller om hva en konfirmasjon er, og hva det innebærer, og hvordan det er å oppleve at man blir feiret bare for at man er den man er, først og fremst, så kanskje den bunaden ikke nødvendigvis blir så viktig. Da. Altså det er jo bare et plagg, men et veldig dyrt plagg, og et plagg som har blitt utrolig populært i det siste. Altså det har vokst veldig mye. Så et eller annet med å forklare om at dagen din blir hyggelig, og så er det jo et eller annet med at disse venninnene da, som alle skal troppe opp i bunad, de tropper vel ikke opp i hverandre. Altså hvis de skal konfirmere samtidig, skal de egentlig være... Nei, det var akkurat i selve seremonien. Ja, det er seremonien, men det er jo... datteren til Vigdis sier at hun ikke vil konfirmeres. Og jeg har jo hørt eksempler, altså dette er helt fryktelig, men hvor da de som ikke har bunad, får ikke lov å være med på fellesbildet. Altså venninnegjengen tar et bilde, og så sier de da, nei, du får ikke lov å være med, du passer ikke inn. Ja, det er jo skylig. Altså, jeg sitter her med gåsehud, og hadde jeg vært i den situasjonen, så hadde jeg jo sikkert pillerist av de som hadde sagt det. Ja. Men dette forekommer, og det er ikke et sånt enestående eksempel. Jeg har hørt om flere i samme situasjon. Og det er ikke greit. Og da kan jeg forstå datteren til Vigdis, da. Ja. Samtidig som det produktet blir jo at datteren til Vigdis, som sikkert er en veldig hyggelig jente, utviser jo på en måte veldig dårlige egenskaper her med å liksom si at jeg vil ikke konfirmere meg, for jeg vil ha en materiell ting, sant? Som i utgangspunktet er jo ikke noe, det er jo ikke en oppskrift på sånn man skal tenke egentlig. Jeg skjønner hvorfor hun gjør det, for all del. Men når man liksom bare analyserer det og ser på det helt objektivt, så er det liksom, du vil ikke feire liksom deg og det at du blir voksen fordi at du ikke får en spesifikk ting, er jo litt
bad, spør du Ja. meg. Men jeg tror at den bunaden nå har liksom gått fra å være en materiell ting til å bli en veldig sånn sterk symbolsk ting. Ja. Og jeg tenker, det slo meg litt når jeg leste dette lesebrevet, at hvis vi går noen år tilbake, og vi ser på bryllupet, og så var det jo helt umulig å stille som brud uten å ha på deg hvit brudekjole. Og det kan jo godt tenkes at vi nå er på vei til å si til, eller at det er en forståelse blant konfirmanter, og blant sikkert mange flere, om at du er ikke ordentlig konfirmant så sant du ikke har en bunad. Så jeg forstår datteren til Vigdis veldig godt. Ja. Det har skjedd noe med bekledningen. Og det har skjedd noe også på humanistisk konfirmasjon. Altså, Humanistisk Forbund de var ute nå og sa at de kom til å ta opp dette her, og det synes jeg er kjempefint på konfirmasjonsundervisningen. Men jeg tenker at det er det materielle, og det er lett å liksom gjøre det til å være sånn negativt materiell, men datteren til Vigdis er jo offer for et enormt press, hvor bildet av konfirmanten, den nydelige konfirmanten, er kledd i bunadsdrakt fra gammelt da. Det var bedre før når de bare hadde et laken. Ja. Det var mye billigere. Jeg tror at Vigdis og datteren bare må sette seg ned og sy den bunaden sammen. Så får de mor og datter tid, og så kan de snakke om materialistiske verdier, og så kommer det til å ende med at datteren ikke vil ha den bunaden likevel, for hun er så glad i mammaen sin og har så lyst til å bli konfirmert, og livet er fantastisk. Ja. Så rådene her, Vigdis, det er at du først og fremst skal snakke med datteren din, og altså, fortelle om økonomiske forskjeller, tror jeg er viktig. Få henne til å forstå verdien av penger. Den bunaden har ikke Vigdis råd til. Det koster enormt mye penger, og kanskje sette det i stil med inntekten hennes. At det er for eksempel en hel månedslønn, eller 2. Og så synes jeg jo alle konfirmantforeldre bør snakke med barna sine om økonomiske forskjeller, og si at hvis det er noen som møter opp uten bunad, så skal ikke den utelukkes. Og hvis det er noen som ser at et bunadbilde eller et bilde blir tatt med bare bunadsfolk, og utelater folk uten bunad, da skal man steppe inn og fortelle at dette her er faktisk mobbing. Ja. Da er det tid for å lese opp lyttebrev 2. Hei Silje. Et par foreldre på skolen har tatt initiativ til en klassetur til utlandet, der lærerne skal være med. Prislappen kom på 6 000 kroner per elev, og dette må foreldrene selv punge ut med. Jeg har 2 tvillinger, så sammenlagt så må jeg da ut med 12 000, noe min økonomi ikke tillater. I begynnelsen var det flere av foreldrene som reagerte på summen, men nå har de aller fleste sagt seg villige til å betale. Det er bare jeg og en annen mor som ikke har sagt ja. Og nå er jeg redd for at mine barn ikke skal få være med. Hva skal jeg gjøre? Jeg har vurdert å ta dette opp med rektor, men jeg er redd for at jeg blir da den store stygge ulven som ødelegger turen for alle de andre. Hilsen Helene. Hun blir jo den store stygge ulven. Ja. Nå kommer straffen for absolutt ville ha tvillinger. Men selv om du da ikke har tvillinger, altså at du har ett barn, 6 000 kroner, det er jo mye penger. Og altså skolen skal jo være gratis. Men det er den jo ikke. Nei. Absolutt ikke. Ja, det er jo ikke bare klasseturer. Dette her kan jo være turer gjennom håndball, fotball, koret. Ja. Altså det er jo sånne... Men en ting er de tingene der, men en annen ting er skolen som på en måte... Altså, det er jo på en måte foreldrene og barna selv som velger om de skal gå på håndball og fotball og sånt, og de tingene koster ting i seg selv. Så det er jo på en måte men skolen er sånn fundamentalt, sånn uavhengig av alt. Det skal bare dekkes. Sånn har vi det i vårt samfunn, og så kommer sånne ting som det. Det er veldig vanskelig. Ja, og jeg har jo inntrykk av at dette her er noe som arrangeres på ungdomstrinnet. Altså, de aller fleste skoler har en slags tur. Ja, altså absolutt. Jeg har ikke noe oversikt over hvor mye det forekommer, men du har jo også alle mulige andre typer forbruk. Altså dette gratisprinsippet, det dekker jo selvfølgelig ikke mat, for vi skal jo ha matpakke, og så dekker det ikke det som kalles nødvendige klær. Men i løpet av et skoleår så skjer det jo en del ting, ikke sant? Det er Lucia-feiring, det er julefeiring, det er sånn og sånn, og barn blir jo veldig ofte utstyrt med en liste over hva slags type klær de skal ha, og det er et spørsmål om hva som er nødvendig. Så skolen koster jo absolutt penger, og i andre land finnes det gratis skolemat og uniform, ikke sant? Og da snakker vi om at man kommer med noen helt andre prinsipper inn på skolen enn den norske skolen. Ja, er du for skolemat og skoleuniform? Silje? Ja. Ja.
Jeg er også for det. Ja, det hadde vært helt fantastisk. Men nå er jo jeg altså jeg er jo en slabbedask, på en måte. En slags, Er du en slabbedask? Ja, men jeg er jo, for det første er jeg gutt da. Det er ikke kjønnsavdeling, men klassisk sett så er jo gutter litt mindre opptatt av det de har på seg. Kanskje ikke nå lenger. Det var i hvert fall sånn før. Og så er jeg veldig lite opptatt av klær. Og altså, hvis det er noe som gir meg frysninger, jeg blir stresset av veldig lite, men å gå i klesbutikker, det er det verste jeg vet. I hvert fall hvis du må gjøre på andre sine vegne, liksom. Kanskje du bare få på noe klær, han skal i bursdag, så bare, jeg skjønner ikke forskjellen på joggebukser og... Du ønsker deg en uniform sånn generelt? Ja, altså Nordkorea har jo fått til noe helt fantastisk akkurat der da. Det er mye annet drit i det landet, men at folk går i sånn blå, det hadde vært helt fantastisk for meg. Nei, men skoleuniform det er jo veldig mange land som har det. Ja. Og hvis jeg bare tenker på det vi snakket om tidligere om kjøpepress, det vil jo ta bort den synligheten som er blant fattig og rik, for eksempel. Altså det finnes jo 2 elever i hver klasse cirka, som er under fattigdomsgrensa. Mange av de sliter, og jeg leste en rapport fra Redd Barna for et par år siden, hvor det er da en jente på 14 år som sier at med skoleuniform hadde vært mye bedre, for da ser man ikke på klærne at man er forskjellig. Man er like. Og i denne rapporten så konkluderes det også med at det ville vært mindre mobbing i skolegården. Og det er jo ikke bare klærne, men det er også på skolematen. For du har de som... Jeg husker jeg selv ble mobbet fordi jeg spiste gulrot hver eneste dag, og jeg ble kalt kanin. Kanskje fordi jeg er veldig overbitt også, men skolematen gjør også... Du ler nå. Men skolematen gjør jo også at man ser forskjeller og kan bli mobbet. Ja, det er jo egentlig samme prinsippene som det vi hadde med bunaden, og det er jo det at det skjer noe med skolematen, den blir mye mer fancy, plutselig så skal figurer skjæres ut, og det skal være varmmat og alle mulige lekre sånne små snitter omtrent, og da er det med en gang noen som faller ut. Og jeg har forsket på det selv, og typisk da så velger man som barn å ikke spise den matpakka fordi at man kommer med skammens matpakke. Og så ser man også helt sånn tydelig sånn at noen skoler er sånn klassisk matpakke med brødskive med brunostskoler, og alle spiser det samme, mens andre blir disse her fancy middagene, og så er det noen da som får med seg penger, og barna, de gjør sånn som alle de andre. Og hva det er egentlig som dukker opp hvor, det er jo kanskje litt mer tilfeldig. Men det at det er unger som går på skolen i dag og skammer seg over sin egen matpakke, eller eventuelt ikke ha mat i det hele tatt, eller ikke ha middagsrester som kan puttes inn i matboksen, det har jeg ganske godt belegg for. Finnes det. Ja, sønnen min han kom hjem en dag og sa at mamma, nå vil jeg ikke ha makrell i tomat på matpakka lenger, fordi folk i klassen sier at det lukter vondt. Og det er sånn, det er jo et valid poeng. Men det er sunt, Vegard. Det er sunt. Ja, det er veldig sunt. Det er veldig sunt. Ja. Ja. Du må ha et eget røykerom og et eget makrell-tomatrom. Ja. Ja. Nei, men vi er jo skolen, der er rådet helt klart fra oss i panelet at vi ønsker oss skoleuniform og ikke minst skolemat. Varm skolemat helst. Tusen takk til alle politikere som hører på. Ja. Det er dette vi vil ha. Men når det kommer da til disse turene som blir arrangert gjennom skolen, hva skal denne fortvilede moren gjøre nå? Jeg har tittet litt på dette gratisprinsippet, og jeg er egentlig... Jeg tror at dette faller innenfor det gratisprinsippet. Altså, lærerne er jo med. Ja. Hvem er det som skal finansiere deres tur? Altså hvis tar de av ferien sin da, eller? Altså dette er en opplæringstur, høres det ut som for min del, og da er det jo faktisk ikke lov. Nei, det er ikke lov. Så gå til rektor. Ja, gå til rektor, men altså dette her, jeg har hørt masse sånne turer, man drar jo ned til Polen, ikke sant, for å lære, men man må ta pengene av egen lomme. Disse hvite bussene, det er mange som gjør det. Min sønn skal til Besseggen neste uke. Ja, det er ikke gratis. I de hvite bussene? Men selv om det er i regi av skolen, så koster det. Ja. Foreldre må betale.
Men her, Silje, du mener at vi skal gå til rektor og si at det er ikke greit. Hvis det er turer gjennom skolen, så skal det være gratis, ellers så blir det ikke noe tur. Ja, det står svart på hvitt i dette gratisprinsippet til hva er det vi henviser til nå? Vi må si til Helene. Det er altså da gjelder opplæringslova paragraf 215, rett til gratis offentlig grunnskoleopplæring. Ja. Det står i loven. Ja, Helene, hør på Silje, dette her er bare henvist til loven. Så litt sånn hvis læreren er på jobb. Ja, hvis så læreren er det på jobb, en del og det er et utdanningselement i det, skal dette være gratis. Og jeg vet jo også fra enkelte skoler der hvor jeg bor, at det har vært en del saker om det, hvor man har meldt fra til rektor gjentatte ganger, og så hjelper det. Det er ikke sikkert det hjelper for denne turen for Helene denne gangen, men det kan være at det hjelper noen år tilbake, eller noen år fremover i tid, hvis mange melder fra om disse tingene. Jeg skjønner jo at man på en måte, det er jo som du sier, at liksom det er gjennomsnittlig 2 stykker i hver klasse som er under fattigdomsgrensen. Så det betyr jo at på en måte hvis det blir selv om 6 000 er mye penger, så er det jo ikke sånn avskrekkende beløp for veldig mange, sant? Som de tenker, ja, men det er hyggelig at de er med. Så skjønner jeg jo veldig godt at de som på en måte har et problem med det, vil føle på det, og at nå, som hun skriver, at jeg blir den storstygge ulven. Men det er jo ikke, for alle andre, så er det jo ikke så vanskelig å liksom, hvis man bare gjør det litt mer ekstremt, hvis noen hadde foreslått at liksom, kanskje vi reiser alle sammen til Maldivene, det koster bare 150 000 per barn. Altså, du skjønner jo det, at det hadde jo vært helt sykt, sant? Og det må man jo prøve å sette seg inn i, at liksom, ting oppleves jo sånn. Ja. Men bare for å ta det da, altså det er ganske vanlig å være enslig forelder her i Norge. Jeg tror noe sånn opp mot 20% er det. Og de tjener jo alt fra ingenting til fryktelig mye. Men det er jo ikke uvanlig for kvinner å tjene 400 000 brutto i året. Det er en vanlig lønn for en kvinne å ha. Eller 450 000. Og på 450 000 etter skatt, etter boliglån, så er da 6 000 av en inntekt. Det er på en måte plenty. Det er mer enn 25%, og du har allikevel en hel del utgifter. Så jeg mener at den store den som er den stygge ulven her, det er hun mora som har satt i gang dette. For det er jo også sånn som vi ser, er at i nabolag hvor det finnes mange folk som har mye penger, der forbrukes det veldig mye mer. Og vi ser jo også at forbruket til klær og sko har økt mest blant de med høyest råd, altså de som har mest penger, høyest inntekt. Og da er det en gang sånn at det er typisk det, ikke sant? At vi kan anta at denne personen som har satt i gang dette, det er en person som selvfølgelig selv har råd til det. Men man kan være ha litt mer lojalitet og tenke tanken at det er ikke nødvendigvis alle som har like god råd som meg. Nei. Finn aktiviteter og turer som alle kan delta på. Men nå skal jeg snakke uten å ha tenkt først, som alltid er farlig. Men jeg bare liksom ser for meg at hvis dette hadde vært litt sånn amerikansk sant? Jeg har en sånn følelse av at det amerikanske samfunnet er mer bygget opp rundt, siden de ikke har så mye sånn, de betaler ikke så mye skatt, sant? Så alt er mye sånn volunteer-greier, sant? Og fundraising. Så at hvis de hadde gjort noe lignende, vi skal på en klassetur, at de da hadde, i stedet for å si sånn, det koster så mye per barn, så hadde de sagt sånn, vi skal på en tur, det koster så mye til sammen, og så hadde det vært kult hvis vi hadde klart å samle så mye penger. Og at det var litt anonymt og sånn så der. Og så at man på et eller annet tidspunkt fikk en sånn, vet du hva, vi får ikke nok penger, så det blir ingenting av den turen. Eller, vi har fått nok penger. Samme hvem som har betalt, liksom. At man kunne løst det på en sånn måte. Jeg vet ikke om det er en bra idé eller en dårlig idé. Nei, jeg synes bra idé. Uten å tenke, synes jeg det var en god idé. Bra idé uten å tenke. Jeg har tenkt litt da, på et par minutter. Nei, for det er ikke noe, om det da er en klassetur til 6 000, om det er 1000 kroner, eller hva prislappen er, så handler det om at det kanskje er noen som ikke får vært med, fordi at de ikke har penger. Det kan også være at de ikke får vært med, fordi at de ikke har de skiene som skal til på den skituren, eller ikke sant, utstyr i orden. Så det å ha en sånn et fond da, hvor man da ikke bare en slags klassekasse pluss da. Ja, en klassekasse, og jeg er veldig tilhenger av at når barna er gamle nok til å faktisk ta i ditt tak, så kan de også jobbe
kjøpe for penger og den turen de da skal på. Og det handler om å stå og selge lodd, eller om de kan plukke søppel, som min sønn måtte gjøre fordi han skulle på en håndballtur med de andre håndballgutta. Så det er noe med å jobbe selv også. Du skal selge en del dopapir for 6 000. Men den dopapiren er faktisk ikke så veldig lønnsom. Nei, det er det. Jeg har aldri skjønt helt det dopapiret. Nei, bak heller en kake og lodd. Lag en sang. Ja. Men generelt, Silje, du var jo inne på at man ikke skulle tilby noen turer gjennom skolen i det hele tatt, men det vil jo forekomme. Så da heller, hvis det forekommer, snakk foreldrene seg imellom først, få ned prislappen så langt det lar seg gjøre, opprette et fond, og samle inn penger. Jeg tror og at det er anonymt, for sånn som det jeg snakket om i forrige leserbrev med han faren som bare sier, jeg kan betale alt. Da kjenner man jo bare med en gang at jeg kan betale alle de jakkene. Det kjenner man jo helt feil, sant? Altså man blir bare sånn, ikke show off sånn som det. Men hvis liksom ingen vet hvem som betaler, og ingen vet bare at det er en slags sånn fellesskap. Vi er forskjellige, men vi har lyst til at alle skal få være med på den turen. Og hvis vi ikke får inn beløpet, så blir det ikke noe tur. Ja. Det er et spennende eksperiment også, for å se om veldedighet alltid skjer når man er anonym. Da. Det blir spennende. Ja, det burde jo det. Ja, det burde jo det. Ja. Og det gjelder å bruke fantasien. Altså, det er jo ikke dermed sagt at man kan jo også ha for eksempel et loppemarked. Folk kan ta med ting som de ikke bruker, selge ting. Ja. Og det viktigste nå, Helene, er at du går til rektor og sier ifra, for dette er ikke greit. Og du trenger ikke å bli den stygge ulven, fordi det er rektor som må ta den kampen, og heller si at dette her blir for dyrt. Og så får man snu seg rundt og finne en annen ordning, og så får man heller dra på en tur senere som ikke koster så mye, og hvor det blir anonymt hvem som betaler hva. Det viktigste er uansett at alle får være med. Enten blir det ingen tur, eller alle må være med. Det viktigste er at alle er venner. Det var veldig bra sagt. Tusen takk for hjelp, Silje og Vegard. Veldig rart å si Silje. Jeg vet. Det er samme for meg. Men kult å si Vegard. Ja, veldig. Veldig kult. Ønsker du å få hjelp av oss i Pengetabu, så send inn ditt spørsmål til pengetabu@dnb.no. Tusen takk for at du hørte på, og så høres vi igjen neste fredag.